God dag, folkens. Nå prøver vi igjen å få til den videoen her. Det er jo en stund siden, men jeg har fått en del spørsmål om Ninox drone-applikasjon. Det er jo en app som jeg refererer til ganske ofte, at det er veldig greit å kunne bruke den. Den anbefales også av Luftfartstilsynet. Det er forskjellige måter å bruke Ninox drone på. Det ene er applikasjon, som er den jeg kommer til å gå gjennom i dag. I tillegg så har de en webbasert portal. Litt forskjell på hva du kan bruke webportalen på og applikasjonen på. Webportalen for eksempel, der kan du ikke søke direkte om tillatelse fra lufthavn, for eksempel hvis du skal fly innenfor 5 kilometer fra lufthavnet. Men samtidig i den portalen så kan du administrere en flåte med droner. Hvis du har flere droner for eksempel, så har du mye bedre oversikt der på droner og piloter egentlig da. Men det beste med appen er jo at du har den med deg overalt hvor du går hen. Det anbefales å legge inn en operasjon så nært oppstart som mulig. Det er ikke noe vits i å registrere en operasjon en uke i forveien for eksempel innpå der. Alt av tillatelser og sånne ting, hvis det er noe spesifikt område, det bør du jo hente inn uansett. Men å registrere den flyveplanen eller droneplanen i Ninox, det gjør du gjerne enten når du akkurat har kommet fram til området, eller når du er på vei dit. Det beste med hele Ninox er jo at det er helt gratis, så det er egentlig ingen grunn til å ikke bruke det. På vanlig bruk anbefales å bruke appen der også, men til vanlig bruk litt sånn utenfor noen spesielle områder, på landsbygda for eksempel, eller utenfor hytta eller et eller annet sånt, så vil du da mest sannsynlig kanskje få en bekreftelse på at de ikke kan gi deg tillatelse til å fly i området. Det er fordi at de kontrollerer ikke luftrommet i det området. Derfor kan de heller ikke gi deg en tillatelse til å fly i luftrommet når de ikke kontrollerer det. Så skal vi se om vi får startet opp selve appen. For å få registrert deg på Ninox drone, så må du ha minimum 2 apper. Det ene er selve Ninox drone-appen, og det andre er en eller annen form for autentikator. Jeg for min del bruker Microsoft sin Authenticator. Jeg blir nødt til å registrere ny bruker nå, siden jeg har nullstilt min forrige bruker. Da tar jeg Sign in, Register. Og så går jeg på Register. Da tar jeg Fyll inn her. Jeg må krysse av for at jeg godtar brukervilkårene selvfølgelig, sånn som alt det andre man registrerer seg på. Create account. Da blir det forhåpentligvis sendt en verifikasjons-PIN-kode til e-posten. Da skal jeg sjekke den. Da fikk vi PIN der. Sånn. Da har den laget en ny bruker. Trykker vi bare Next. Ninox drone krever at du setter opp multifaktor authenticator, så da må vi trykke på den. Så bruker vi en authentication app. Det er jo da den vi holdt på med i sted. Sett opp MFA. Da må vi sette opp en ny bruker der. Da følger vi instruksjonene her. Vi laster ned autentikatoren, åpner den og legger til en ny bruker. Vi kopierer den nøkkelen her. Vi kaller den Ninox drone. Fullfør. Da har vi den der. Så bruker vi
kode for engangspassord. Sånn. Next. Da er den fullført. Trykker continue. Og next. Så er vi nødt til å godkjenne ting her da. Det er jo det samme som på mange andre områder. Da er det flyrapporter, og den logger basically operasjonen din som du har lagt inn her. Og det er jo en av fordelene med appen her. Når authenticatoren er satt opp, så kan vi endelig åpne Ninox Drone-appen. Da kommer det først en sånn terms and conditions, eller sånn vilkårsak. Første gangen anbefaler jeg deg i hvert fall å lese gjennom den, så du vet litt hva det dreier seg om. Det er jo veldig mye standarder rundt omkring, så de fleste skipper kanskje rett til I understand continue. Men nå har jeg sagt det, les gjennom i hvert fall første gangen. Selvfølgelig har jeg jo allerede gjort det, så da trykker jeg I understand continue. Da vil den først starte i Tromsø, for det er av en eller annen grunn det standarden, og så vil den søke seg inn og lokalisere hvor du er hen. Da er det masse forskjellige fargekoder og masse som kan virke veldig forstyrrende, men det er det her vi skal gå gjennom nå. Vi kan først starte med å logge inn. Da bruker vi den hamburgermenyen opp til venstre. Og så tar vi settings og logg inn. Jeg har i hvert fall lagret passordet mitt her. Og logg inn. Da får jeg spørsmål om autentikatoren, så da åpner jeg den. Da trenger jeg den koden her. Jeg ser det er 2 sekunder igjen, så jeg venter til den genererer ny kode. Der. Trykker på den, så kopieres den automatisk. Switcher tilbake til Ninox Drone. Lim inn koden, og next. Da er vi innlogget. Inn på settings her da, så har vi mulighet til å logge ut. Det er meningsløst nå, selvfølgelig. Vi kan resette appen. Jeg vet ikke helt nøyaktig hva som blir resatt på den. Samme med re-registrer push-varsler og sånne ting. Det styres jo på mange måter for så vidt. Ellers så er det under About her, så er det Altitude Angel. Da blir du sendt til nettsida, de som har laget appen og det systemet der. Attributions, det er rett og slett info om, ja, du ser noe. Diagnostics, det er litt om deg som bruker opp mot den appen. Da er det navn og det du har registrert deg som på brukeren din. Og så kan du report an incident. Det er hvis at det er nesten ulykker for eksempel, eller ulykker for den del. Hvis dronen din har krasjet inn i en folkemengde, eller ramlet ned, eller flyaway, så bør du bruke den report an incident. Yes. Ellers så har du mulighet inn på den hamburgermenyen da. Vi var jo på settings i sted. Du kan gi feedback på appen og systemet. Eller så kan du inn på droneplaner. Det er da dem som du har registrert fra før inn på den appen her på den brukeren. Ellers så har vi opp til høyre siden her, så har vi rapport for området. Da er det litt forskjellige zoner rundt her som det er litt sånn advarsler og litt sånne ting på. Jeg bruker ikke den her så mye, for sånn som været her for eksempel, da bruker jeg en egen app for det. Under den så har vi en knapp som oppdaterer kartet, rett og slett. På siden her, så hvis vi drar oss litt unna her nå, og så trykker vi på den øversten her, da finner jeg tilbake til vår posisjon. Det er en søkefunksjon. Det er filtermuligheter. Her kan du velge å vise i kart
forskjellige luftrom eller faresoner, kontrollsoner, litt sånne ting. Som standard så upper airspace, det skrudd av. Det for at du skal ikke uansett opp i sånn type høyder med drona di. Under der så har du sammendrag med hva som foregår i området. Da det forskjellige restriksjonsområder og sånt som i nærheten her. Jeg synes personlig at det ikke gir meg så mye. Da liker jeg heller også å gå inn på kartet, og så ser jeg at ok, nå der jeg så det helt i utkanten av et gult felt. Hvis jeg trykker på der, så får jeg informasjon om det feltet. Det synes jeg gir meg mer enn den menygreia her. Og hvis vi ser inn på det gule feltet her nå, så det rett og slett uvanlig aktivitet som det står. Det et område med forstørret risiko, og det sier oss heller egentlig ikke så veldig mye. Men hvis vi scroller lenger ned, så får du et sammendrag her, og da under activity så ser vi at det gliding som pågår. Det vil si at en eller annen form for luftsportsaktiviteter som foregår i det området her. Hvis vi scroller oss litt lenger bortover, så ser vi noen røde felt. Hvis vi trykker på der, så får vi sammendrag av det. Det et regulert luftrom. Her for eksempel kan det være veldig greit å melde inn i Ninox drone. Nå det jo et regulert luftrom, så da det greit å informere om at du ute og flyr der. Sammendraget her, som det står da, røde zoner regulerte høyrisikoområder, og det kan være farlig eller forbudt å fly droner di der. Vertical limits, det kommer man på høyden, altså altitude eller hva enn man kaller det, opp til 66 000 fot. Det vil si at det området her kanskje, hvis man tenker seg litt om, mer rettet mot bemannet luftfart, altså fly og sånn type ting. Dette et regulert luftområde. Det ellers ikke dekket av noe informasjon eller noen ting annet enn det. Og hvis vi da har det i tankene, så skjønner vi da at selv om det et rødt område, eller om det et gult område, så ikke dermed sagt at det forbudt å fly der. Det bare at du må ta noen ekstra forhåndsregler. Da må man nødvendigvis sjekke på andre portaler eller applikasjoner og finne ut hva det som gjør at det en faresone der. For eksempel over Dovrefjell så ser vi at det rødt. Det forbudszone der rett og slett, så det ikke lov til å fly der. Det står heller ikke nødvendigvis spesifisert i Ninox drone-appen, så derfor det så viktig å dobbeltsjekke at der du faktisk skal fly, der det lov, men det regulert for sånn og sånn og sånn og sånn. Ellers så har vi, hvis vi kikker litt nærmere på Trondheim her, så ser vi at det merket opp et gult felt nede på øya her. Og det rett og slett for at det en heliport for luftambulansen. Det sykehusområdet. Det gult, så det ikke forbudt å fly der, men du må være ekstremt varsom hvis at du hører noe helikopter eller skjer noe form for flyging ellers der. Og så ser vi en rød sirkel her, og det rett og slett for at det et fengsel. Det en forbudszone for drone, og det ferdig snakket. Men sånne ting lærer du også hvis du faktisk tar lisens for A1, A3, og i hvert fall hvis du tar for A2 i tillegg. Så det litt sånn som kartet ser ut. Og så tenker du at, men hvordan i alle dager skal jeg få klart å registrere en flyplan i denne appen her da? Jo, da det siste knappen på skjermen her. Her kan du se tidligere droneplaner, eller du kan lage en droneplan. Da trykker vi Create a drone plan, og så får vi opp 3 valg. Enten en sirkel. Så hvis jeg skal for eksempel fly opp med skistadion her,
Så trykker jeg på den, og så kan jeg regulere da hvor stort område rundt den skistadion jeg skal. Veldig simpelt, basic, og alle skjønner egentlig det der. Det som litt forskjellig, som man kanskje ikke tenker over, det de andre toene her. Den første her, det rett og slett et område som du merker. Hvis jeg trykker her, og så trykker jeg her, og så trykker jeg her. Ned dit kanskje, og ut dit der. Da har jeg merket at det området her, det har jeg tenkt å fly nå. Og da det dekt alle de ytterpunktene, og så hele feltet i midten der dekt. Men den siste, den en liten luring. Jeg vet ikke hvor ofte man har bruk for det, men det kan godt være at noen har bruk for det også. Det rett og slett litt det samme som det området, bare at når du velger start, så trykker du på, ja, hvis vi tar litt samme ruta her da. Sånn. Så hvis vi tar Don her, så lager den en tunnel i det området. Det vil si at midten der ikke med på droneplanen nødvendigvis, men at du flyr rett og slett rundt den rammen som du lager der da. Så når det gjort, så får du valget. Skal du fly kommersielt eller rekreasjonelt? Recreational. Vet du hva? Luftspråk og sånt, det går på engelsk. Det blir rart å oversette til norsk. Det var rart på engelsk tydeligvis. Recreational. Super good in engelsk. Commercial, det rett og slett hvis at du hvis du flyr for et firma for eksempel, og så tjener firmaet penger på operasjonen som du gjør, eller planen som du legger inn her da det commercial. Det til privat bruk og litt sånn hobbysak og tjo og hei, så kan du ta recreational. Og commercial så må du også legge inn firmanavnet som har den operasjonen her. Her kan du velge om du starter nå, eller om du starter senere. Nå, som sagt, helst så nært som mulig. Da for eksempel et kvarter tidligere. Så legger du inn hvor lenge du skal holde på. Standarden 15 minutter, men det kan være at du vil holde på i 45 minutter. Eller så skal du kanskje bare opp og ta et kjapt bilde, og så ned igjen. Da 15 minutter nok, selvfølgelig. Hvis vi tar en halvtime bare for demonstrasjonen her sin del. Her kan du også legge inn maks høyde som du skal fly på. Standarden her står til fot. Vi vil gjerne ha det i meter, for det litt mer enklere for oss nordmenn i hvert fall å passe på det. Hvis du vet at du ikke skal mer enn 60 meter opp for eksempel, og helt sikker på det, så kan du skrive 60 meter. Men maks dronehøyde jo 120 meter, så jeg bruker sjelden faktisk å nedjustere den der noe særlig. Plutselig så finner du ut at du skal litt høyere enn du egentlig tenkte uansett. Og så må du legge inn en offentlig titel på droneplanen din. Test demonstrasjon for eksempel. Sånn. Så har vi en beskrivelse. Her kan du legge inn beskrivelsen din. Det ikke et must. Men hvis du skal ha flere droneplaner, og så går du tilbake og ser på dem du tidligere har gjort, da kan det være greit å legge inn en beskrivelse der. Når du har satt opp den siden her, så tar du next. Her legger du inn operatørnavnet. Altså hvis det et firma, så legger du inn firmanavnet som operatøren. Så det ikke piloten, men operatøren. Så legger du inn et mobilnummer. Og så du nødt til å velge at du godtar at de kontakter deg via det telefonnummeret der. Det hvis at du har fått godkjennelse på å fly et område, og så kommer det plutselig en nødsituasjon som gjør at de nødt til å fly i det området med luftambulanse for eksempel. Da kan de ringe deg og si at nå må du ta ned drona di, for nå skal vi fly bemannet luftfart i området der. Så den må du velge at den på, sånn at de har muligheten til å kontakte deg.
Ellers så får du faktisk ikke komme noe lenger. Da har du next. Her kan du legge inn serienummeret på dronen din som du skal ut og fly med. Det er ikke nødvendig, men har du noen flere droner i hvert fall, så er det greit å ha det sånn at du har det for senere bruk da. Men det er som sagt valgfritt. Jeg har bare en drone, så for min del så er det ikke noe behov for det. Når du trykker submit, så sender de droneplanen inn, og da får du opp den midlertidige saken her. Da står det at droneplanen har blitt lagd, droneplanen ID-en, og statusen for godkjennelser er ventende. Og det, som det står, det betyr ikke at den er godkjent ennå, og du må vente til du får et svar på den droneplanen. Hvis vi går inn her nå, så ser vi at vi faktisk har fått melding allerede. Og den sier så mye som vi har mottatt droneplanen din, som du kalte for testdemonstrasjon, og vi det kom faktisk to ganske tett etter hverandre, ser jeg her. Så har vi fått avslaget egentlig også, fordi at de ikke kan lage en godkjennelse på det området her. Det betyr oftest, som jeg sa innledningsvis, at det er ingen som regulerer det luftrommet her, så da kan de heller ikke godkjenne det. Da kan vi gå tilbake til Ninox drone igjen. Regler for droneplan. Her står det at som droneoperatør så er du fullt ansvarlig for sikker flyving, og du er påkrevd at du følger reglene som gjelder i det området du skal fly. Kan vi sjekke droneplandetaljene. Da er det som det sto, at vi har ikke fått godkjennelse. Da er det, i dette tilfellet så vet jeg at det er lov til å fly her, så da er det på en måte greit. Da har jeg prøvd å registrere det. Det er inne i systemet, og det er ingen som regulerer det området her. Men da har jeg registrert det allerede her. Hvis det skulle være noe i ettertid, for eksempel, så kan jeg gå inn på den droneplanen her, og så kan jeg se hvor jeg fløy hen og litt sånne ting. Og her ser vi hvordan den droneplanen vi satte opp med den pila i stedet for det området. Her ser vi at vi faktisk har en ramme rundt området, og ikke midten der. Det er rett og slett en tunnel som vi har laget der. Her får vi detaljene på den droneplanen som vi laget. Og vi kan trykke Complete Drone Plan. En av de viktigste tingene med en droneplan er at du avslutter når du er ferdig. Hvis ikke så ligger den og henger der, og så, i hvert fall hvis det er et regulert område, så vil de se at operasjonen din er ikke ferdig, selv om du kanskje skulle ha holdt på et kvarter og det er en time siden. Veldig viktig at du avslutter droneplanen på en måte der. Da er vi tilbake egentlig til der vi var igjen. Vi kan sentrere oss selv. Og det var gjennomgangen av Ninox drone. Nå håper jeg at det tredje forsøket her holdt til å faktisk få til en video ut av det. Og så håper jeg tålmodigheten fortsatt er litt igjen for å vente på den videoen her. Følg meg gjerne på Instagram og følg Facebook-siden som jeg har laget. Abonner gjerne på YouTube-kanalen, det setter jeg kjempestor pris på. Del informasjon hvis du synes den var nyttig. Jeg har fått ganske mange tilbakemeldinger på at folk mener jeg forklarer bra, så jeg håper også du føler litt på den. Del informasjon, det er ikke noe hemmelig på dette her. Jeg har bare funnet ut at det er lite informasjon om drone i Norge som ligger ut fra før, som er forståelig. Så derfor fant jeg ut at jeg skulle lage den serien her, og det har blitt godt mottatt, heldigvis. Så takk for at du kikket på. Ellers så har jeg jo et spørsmål til slutt igjen, da, som jeg som regel bruker å ha. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes.